Ved at Tarjei Bø kom fram på scenen. Han Tarjei, han har en fantastisk idrettskarriere bak seg. Jeg skal bare kort nevne. Han har én gullmedalje og én sølvmedalje i senior-NM i skiskyting i 2009. Han har fire gullmedaljer i junior-EM i 2009 i skiskyting. Han har én gullmedalje fra 2006 i skiskyting. Han har to gullmedaljer i junior-NM i langrenn fra 2005 og 2006. Og nå i år så har han en første, to førsteplasser og en andreplass i børnstafetten i skiskyting. Han har en fjerdepremie ifra World Cup, og ikke minst så ble han olympisk meister i stafett. En fantastisk prestasjon, den beste idrettsprestasjonen vi har hatt i Stryn kommune noensinne. Jeg er stolt, jeg er gry over det du presterte i Vancouver. Som jeg sa, det var en fantastisk stemning i kulturhuset. Dette er viktig for idretten i Stryn kommune i Sogn og Fjordane. Det er viktig for Stryn kommune og Indre Nordfjord. Vi har fått et nytt merkevarenavn i Stryn kommune. Gratulerer, kjempeinnsats her i Aja. Dette skal vi sette pris på, en skikkelig applaus. Nå skal vi få litt hjelp av en som kan litt mer om skiskyting enn meg. Han har pratet med deg om han har drevet litt med skiskyting selv. Så vær så god, Inge Mathias, hvor er det? Ja, da først må jeg få lov å gratulere deg, Tarjei, med en OL-gulle. Og helt til starten så må jeg nok bare stille deg uunngåelige spørsmålet. Hva føler du nå, Tarjei? Akkurat nå så pleier jeg. Jeg vet, vi skal ikke dvele så mye med det. Jeg kunne tenkt meg altså mindre liten grann om dette her gulløpet ditt på stafetten. Folk tok jo fullstendig av i kulturhuset. Jeg selv husker ikke så mye. Jeg husker to små ting. Det ene det var at jeg stod på kne og albøger og spydde opp i bitte når du stod på stående. Det andre, jeg husker så vidt at du rykte ifra en gang. Det er alt. Så kan du fortelle litt grann om dette gulløpet? Ja, hvis jeg skal ta en stafetten så blir det ganske langt, men ta din etappe. Ja, min egen etappe så jeg var veldig nervøs, spesielt kvelden før, og slett ikke å sove, og ja, var litt redd for å ødelegge for disse her gamle karer som hadde gjort det her før. Men jeg kom på stadion og liksom var klar for å gå, så kjente jeg liksom at jeg følte meg liksom at jeg hørte hjemme der. Og ja, løpet gikk ganske rolig i starten, og de to første rundene var ganske greit, og gikk jo bare i felt. Og første skyting så skrev jeg egentlig alle veldig bra, og det var vanskelig å få rykket fra det andre, men på andre skyting da, ja, så klarte jeg å dra deg ned med et ekstra skudd og gikk ut bak russet, og skjønte at han var ganske sliten, så da ja, bestemte jeg meg for å angripe da, halvveis ut i rom. Hvordan ser følelsen når du merker at du faktisk får en uke til russet? Nei, akkurat da så er det jo så veldig da jeg liksom syket meg opp hele, ja, hele veka på den plassen som var den plassen jeg skulle støte ifra hvis jeg møtte noen. Og da er du bare helt i hundre med en gang det skjer. Disse som har vunnet Norgesmesterskap, da jeg fikk i premien fra Stryn kommune, så fikk jeg trykk av Gøran Flo. Så det er ekte saft, ja. Da skal vi slippe til noen helsinger. Og jeg vil be om at de som vil helse er relativt korte. Først, fylkesordføreren din, Serv Sandahl. Ordet er ditt. Vær så god. Ja, kjære Tarjei, kjære nok alle i denne flotte idrettsbygda. Da er det en sann glede for meg på vegne av folket i Sogn og Fjordane å få lov å gratulere deg
takke deg for den fantastiske prestasjonen du har gjort i vinter, som fikk sitt klimaks i forhold til OL i Vancouver. Og takk også for de fantastiske stundene som du har gjevet oss alle i Sogn og Fjordane. Skiskyting er jo for så vidt en merkelig idrett, en fascinerende idrett. Det krever veldig mye av utøveren. Det krever kondisjon, det krever kontroll av seg selv, det krever noe utrolig mye selvkontroll og så videre. Alle disse egenskapene har du, og det gjør at det også er veldig fascinerende moro for oss som publikum å følge med. Men det er klart at det gjør seg ikke selv. Du har lagt ned enormt mye flott arbeid opp gjennom ungdomstida for å nå dit du er i dag. Og også har du sikkert hatt god hjelp av støtteapparatet, som du sa selv i stad, familien din og alle de som har vært i marka med å hjelpe til for at du skulle komme dit du har kommet. Så det er også det står veldig respekt ut av. I en tid da vi snakker om omdømmebygging, som er så populært å snakke om i dag, Fjordane fylkeskommune og overlevere deg et aldri så lite idrettsstipend, så jeg håper kan være litt hjelp i det du driver med. Det er en sjekk på 10 000 kroner som jeg har lyst til å overrekke deg. Og så håper jeg og tror jeg at vi skal få flotte stunder framover i lag med deg og idretten din, som du gjør på en så fantastisk måte, både på startplass, i løypa og ikke minst utenfor idrettsarenaen òg. Så takk skal du ha så langt. Gratulerer. Jeg er veldig stolt å være på Sognefjorden og ha deg med her. Lykke til. Ja, tusen takk til fylkesordføreren. Da gir jeg ordet til leder i mannen i dette slag, Elbjørg Hatledal. Vær så god. Kjekt å se deg, Tarjei. I vinter da har du held oss med god underholdning og en fryktelig spenning. Og jeg skjønner ikke at vi har negler igjen. Så dette her er vår stor start, Tarjei. Og det er topp underholdning. Og det som har skjedd da, er at du har gitt idrettslaget ditt, og vårt idrettslag, en helt ny dimensjon. Året 2010, det var det året da vi fikk vårt første OL-medalje. Derfor er det historisk, og dette går egentlig inn i bøkene våre som det store året. Det første. Tusen takk, Tarjei. Og vi er ufattelig stolte av deg. Det passte liksom så godt å rydde scenen før vi skal ta opp nummer 11. For nummer 11, det er Tarjei Bø fra Markane. Og den som da deler ut, det er da fra Fjord 1, og det er Svein Arne Vik.